Ta man nu hefur givet King James Bibelna ut av føreskon. Tøytana til førest, og hun kom ut, og hun kommet i alle handlanar. Hun til taks. Hun finst. Så det i seg selv en stor sigur. Det kan ingen kalla en flopp eller en fadese eller kunde det bedre. Nei, det kunne ikke være bedre. Det i seg selv kunne ikke være bedre. Så at her kan en hver si hva han vil. Ja, men hun burde være så, burde være så, burde være så. Nei, jeg behøver ikke. Hun burde slett ikke være så moderna og bla bla bla. Det finnes en norsk King James. Det finnes faktisk tvær. Hvergen av dem respektabel. Jeg kan slå opp i bavun tveimun og finne der fullt av verilige feilun. Og i hese utgaven av førske King James onker ikke matematiske, men grammatiske feiler. Akkur så lite og nekrer helt feir, ordentlig feiler, men det mistøkast, det nekka som man i seg, og som nå på plass. Men du finner ikke teologiske feiler og viktige ord som mangler og så, det finner du ikke. Men i bavnes norske King James til dømes, under øyder av 1611, King James og norskun. Men hon for hverdagslig. Hon for lattes oppa kjent. Han fer ikke noe djupt. Hon ikke noe neiv. Moin negneivar. Negneivar. Så at og til at folk ikke vet det, ikke interessert i tog, og det ikke flyter det en død, altså, det tørrere trobeløg. Det ikke min trobeløg. Mitt arbeid å gjøre det ut og gjøre det, og til i seg selv et risastørt arbeid. Og så har vi gjort en rikve av videoen som du velvåst, av Tvøymen-kanalen iver hver 12 år, eller 11 år nu. Og fullt av ljøvfullen åren til, og skriva grøynar og ditten datten. Jeg har gjort mot. Det har vi. Og jeg kan lyte mer. Jeg kan lyte mer enn det som jeg har gjort. Og så at for min part, så vil jeg si at min partur gjørtur. Og jeg sier det fra byrjan av at jeg gjør det først og fremst for meg, til at jeg skal ha en rett av Bibel. Jeg vil ikke leve, jeg vil ikke genga Tvøymen-beinen og i fargen, og vite at vi har bare tver alexandriske bibler som lydjast hvert 21 løren. Ta jeg så god kallar med til det, og ja, så det som vi skal gjøre, om vi skal dodja for det. Det er innstillingen. Og det har vi gjort. Altså, nu det posture, altså, hvis jeg husker postene etter, altså, hver jeg tog øynast og posture, så har vi rettlis i alle postene. Og arbeidt vi årene, det har vi også i hese postene. Du sagt egen jammer, hvordan trøtter jeg Hva har vi gjort? Jeg har sittet. Jeg gjør næste prenting som skal være en bibel vi en tøye midt inn i middelen på skrifttøyene vi tilvisningen. Jeg savner alle tilvisningene i Bibelen Kjadal
og så Bibelen av Victor, og så en Concord King James, Cambridge. Her jo fullt av tilvisningen, så får jeg alle, så det bare tilvisninger. Det ikke tekstlige vimersinger av noen slag. Jeg tog jo tekstlige vimersinger i Concord eller noe. Det bare tilvisninger i lengebaner. Ja? Og det skal være rett. Det vil si, hver jeg vil skrive til 8 vers, så skal jeg rettlese det ennå til 2 fyr. Så får jeg vi her, ja. Så kommet cirka til 420 i tog arbeidene. Jeg begynner ta av jævlen vi tog. Og har jeg sett teksten opp og gjort klart til disse tilvisningene mitt i, ja. Og det vil si at gjøre til arbeid teker ut år cirka, men så skal det prentes ut og avprøves rett, altså hver tilvisning må kannast en rødt. Hvis jeg slår opp her som skriver stendur her på en gjør det mening, eller en feiler i her, og så må 8 og 8 krossast av at det gjørst og at det rett. Og det tenker så at det halvt år, eller 8 år. Og så sørst og trodde mannene har vi øyne vært rundt her av Skallafjøren. Jeg var nå i øye en dag i Søstervik. Ritevik og Tofton og Strandon, Skala. Og her var bare bort ut bøyblier. Vi en brev fremst at etter en gava til tog, men om du ikke har styrke arbeid, så du velkommen å flytte en hver oppad inn i disse kontoene. Så det som velger å gjøre det. Og så løsner har vi finnet nå godt velvillig 300 000 inn. Og neste fyrir så at jeg prenta ikke 1000 bøyblier, men 500, og i hagre kvalitet. Jeg vil gjøre det sånn at prenta 500 tekstblokker. Tekstblokkeren til så teksten. Det bunte, samme bunte, ja. Eller samme seima. Så ligger tekstblokkene her. Og så innbindet der ganske fors eller 100 i toppkvalitet. Altså simpelt en toppkvalitet. Og så ganske 100 i vi vanligere permer, så det her ganske. Det vil si at tekstblokkeren vil lykke, men 100 vil gjøre der vi luksusinnbinding, her det koster det dobbelte av de vanlige prisene. Det ekta lever og alt sånt. Og det vil si at neste prenting vil gjøre sånn at alle funnpåsinger og rettinger som nå funnet kommer vi. Og så en sånn til taks kanskje i bokhandelen vi vanligere permo for en avsam pris, men vil du ha en luksus, så kan du bestille henne. Og da koster den kanskje 600-2000 kroner eller et eller annet året. Ja. Så for min part, jeg vil si at jeg har gåva samvisko for god og for min falske. At det som god sier meg at jeg skulle gjøre, det har jeg så sannelig ikke lett litt. Du kan si hva du vil, du kan spotta meg ut, sversta meg ut, spilla meg ut, hetta meg, alt hva du vil, til på tunneråkning. Jeg har gjort det som jeg måtte gjøre. Og tale som falske, det året som det mest er trångt til, disse 15 årene, Romerbrev i 8, 4,6, og så videre. Aktuell år inn i støvene. Nå har det til at selv bispor hever
jeg var ikke om han kort, men han så kusser valgt han den her presten fra han den her Reivara-presten i Kvalvik. Han var nødt til å rømme til Danmarkar. Funnarsla. At så her bor han var ikke. Jeg hikker, folk sier at han var ikke galen lykkal. Jeg sier at det människor som tåser vid två med tungen, sier jeg bare. Det var bara det, hvis han nu heller seg handaveien, så det at han var ikke. Men han var omgang helser handaveien fyrr, sars du. Så han bara snildur som ormeren, og tenk hva han Så respekt for honom, det har vi slett ikke. Altså han skal gjøre rett, 100 for rett. Og det överhuvud börjar å komme opp, altså, opp av nollstrykene, og i munnen altså. Tog at en bispor som tjener falskjen og Guds navn, men ikke gode, han tjener egentlig staten og akter, og lovene begynner så, og ok, så snart vil jeg, ja, så tar seg ut sånn her. Tog jeg til løse seg jo, ja, men jeg må holde fri i kyrkene. Nå, tog jeg å være oppgaven av vaksen og tale det som aktuelt. Tale Guds ord inn i støvene, til han slett kjørst. I røvrig. Så at her har vi omgang respekt for nå. Her har vi omgang respekt for. Det sier akkurat mer. Ja. Man eter alt for noe påsken. Simpelthen fotler med at det er lyst ånken. Så at, nei, ta og lykke til som vil si det der. Gjør så vel.